Forelesningsplaner. Det står innlevering 20. i tredje. Det skal stå 20. i andre, selvsagt. I og med at vi skal gå gjennom den 26. Så er det en fordel å kanskje levere henne før. Så der skal det stå 20. i andre. Det står 20. i tredje. Jeg skal korrigere det. Og så var det en ting jeg glemte å nevne. Det er at det står også to plasser her. Obligatorisk flervalgstest. Og det kjører obligatorisk fortsatt i Molde. Det har jeg gjort i mange år. Og det er i metodikken her, så er det 50 spørsmål. Med tre alternativ. Og dere, vi bruker midttimen på det, og så rett i den, og så får dere tilbake rett etterpå. Noen år så har studenter vært innmari stressa i forkant av disse her. Men altså, hvis dere har vært på forelesninga noenlunde oppdatert, så er de her ingen problem å passere. Det er sånn at de krever at 40% av svarene skal være rett. Hvis man bare satte hjemmeseiere, for å si det sånn, så hadde det blitt 33,3. Så det er én som var i nærheten av å ikke klare det engang, men ellers er det ingen som har vært i nærheten av å klare det. Men det er bare en måte å tvinge dere til å jobbe litt underveis på. Og tilsvarende også i metodikk, eller i rammebetingelsene, der er det 25 spørsmål da, innenfor helt sentrale deler av pensum. Så de er obligatoriske, men det er også mulighet for å få slippe hvis man har praktiske problem. Og blant annet de som er fjernstudenter her, slipper å avlegge den da. Men de vil gjerne ha dem også. Men da får de selvsagt etter at dere har hatt den. Så det er en grei måte å tvinges til å oppsummere litt underveis på. Og ellers, her er det den gangen 15, det er ikke 30-4, men det er eksamen våren 2014 som ble gjennomgått den gangen, dagen. Siste forelesning. Ok, ja. Det var det. Da tenkte vi skulle gå litt nærmere inn på dette med metodikken. Introduksjon til selve metodikken. Og da omhandler de samtidig referanse i læreboka til Gulden, 3, 4, 5, 6, 7. 6 er et vanskelig kapittel også, så det tror jeg kan bare legge litt til side. Det er voldsomt teoretisk. Men resten er ganske viktig. Så det skal vi kikke litt på nå. Liksom, hva er revisjon for noe? Og poenget mitt, altså metodikken. Og i dag skal vi, første gang skal dere få høre på en del sentrale begrep. Dette her er opptatt av. Dette her er, det synes jeg litt artig for dere å lære litt om da. Og det er ganske interessant, fordi at det er ikke noe annet enn logikk og sunt bondevett satt i system. Revisjonsmetodikk er ikke spesielt komplisert. Det er logikk og sunt bondevett satt i system. Men poenget er at hvis du kan bygge opp metodikken din litt systematisk, så kan du på en måte gjøre den mer effektivt. Altså på en måte, du kan effektivisere hvis du skjønner metodikken og logikken. Og dette her er sabla viktige eksamensoppgaver, å få fram at du har skjønt en del av det vi skal si nå, og gjerne også eksamensoppgaver overdrive liksom dette med logikken som vi skal komme tilbake til. Dere kommer til å bli så lei av måten de argumenterer på, at dere holdt på å si, ikke kommer ikke til å gidde å skrive til eksamen en gang, for dere er så lei av det. Nei, men det er poenget, ja. Poenget er at dere ikke skal bli lei, men at dere da skal få det fram til eksamen. For hvis dere på en måte klarer å få fram metodikken og på en måte forstå seg den, og det kan dere ved å lære dere teknikken, få fram det også verbalt, så er mye gjort. Ok, introduksjon til metodikken. Revisjonsprosessen, hva starter revisjonen med? Jo, det som jeg har kalt det her for null da, for det er det som skjer før revisor kommer inn og skal revidere. Og det er at ledelsen, styret, daglig leder, legger fram et regnskap, og regnskapet består jo av det vi har vært innom her. Et resultat og en balanse. Sant? Resultat, hvor du har årsresultat til slutt her da. Hva består det av? Jo, driftsinntekter, driftskostnader, salg, sant? Og så videre. Skatt. Sant? Alt det der har dere fra finansregnskapskurset, altså årsregnskapskurset. Og så har du eiendeler, varelager, kundefordringer, anlegg, altså bygg, og så videre. Sant? Og så har du egenkapital og gjeld. Kortsiktig gjeld, leverandørgjeld, og så videre. Langsiktig gjeld. Nei, langsiktig gjeld kommer først. Langsiktig gjeld. Banklån og sånn. Kortsiktig, leverandørgjeld, kassekredittgjeld. Skyldig skattetrekk og feriepenger og alt sånn under der. Resultat og balanse. Kan du sende dette til Brønnøysund og få godkjent? De legger frem det her, sant?
Hva må ligge ved siden av? Det er krav om noter. Hvis ikke får du ikke godkjent i Brønnøysund. Jeg har fått ting i retur i Brønnøysund, for jeg har glemt å lagt ved noe. Hva annet må du ha? Noe som vi var litt innom i høst. Årsberetning også ligger ved. Og hvis du da også oppgir dato for generalforsamling, så får du sendt inn her Brønnøysund om godkjenne. Hvis ikke, selskapet har krav om revisor. Altså hvis du ikke har krav om revisor, så holder dette her. Har du krav om revisor, så må du også ha en revisjonsberetning. Men det er jo den vi skal lage. Det er den revisor skal lage hvis selskapet har revisjonsplikt. Og det starter med altså, at de legger frem et regnskap. Og så påstår de. Hva påstår de for noe? Jo, når det gjelder resultatregnskapet, så sier de. De påstår noe regnskapspåstand. Hvis vi går inn i ISA 315 punkt A124, så står de i revisors håndbok. Det er ikke så viktig enda, men det som er viktig nå, at de påstår at alt som skal være med her er med. De påstår fullstendighet at alle inntektene, her er det ikke noe omsetning som holdt unna moms og sånn. Alle inntektene er med, alle kostnadene er med, alle eiendeler, all gjeld er med. De påstår fullstendighet. Vi har ikke holdt noe tilbake, alt er med. De påstår også at alle resultatpostene er gyldige. Her er det ikke noe private utgifter. Her er ikke en privat mobiltelefon som er prøvd og kostnadsført og sånn, eller en privat PC eller privat maleri eller hva det måtte være. Dette er bare gyldige kostnader. Og hva er definisjonen av gyldighet da? Av en gyldig kostnad, en kostnad som gjelder, ja, nå sa jeg det. Det er egentlig en kostnad som vedrører virksomheten, som ikke er privat, sant? Eller som vedrører virksomheten. Samtidig så påstår vi også at alt som står i balansen eksisterer. Varelager eksisterer. Det var et tilfelle på Sunnmøre for mange år siden, at det var en revisor som ble egentlig lurt. Ved at alle pappesker, altså jeg tror det var fiskeforeningsbedriftig, og alle reolene som var lengst frem, de inneholdt fisk. Og bakover var det bare tomme pappesker. Det varelagret eksisterte ikke. Revisor tror jeg ble frikjent for at det var på en måte at klientene opptrådt så uærlig. Sant? Altså, på en måte at det ble stilt spørsmål om altså, revisor kunne ikke klandres. Det var et eksempel på et varelager som ikke eksisterte. Sant? Er du ikke med på den? Vi må sjekke at det eksisterer. At alt som er der eksisterer. Jeg vet om folk som har rest land og strand for å se en oljeplattform, at den lå der, at den eksisterte. Det skal komme et glimrende eksempel med en liten stund. Et grovt eksempel på en kundefordring som ikke eksisterte. Det skal vi ta ganske fort. Ok, dessuten så påstår de at det er korrekt periodisert. Hva er grunnlaget for periodiseringen da? Jeg hører så dårlig i dag, vet du. Jeg kan gå til henne at de snakker for høyt i dag også. Altså. Det litt høyt, nei. Eller ja. Hva var det vi prenta inn i høst? Overgang av risiko og kontroll. Sant? Overgang av risiko og kontroll. Det er grunnlaget. Overgang av risiko og kontroll, periodisert i henhold til det. Der kan det trikses mye. Sant, det. Og her nå, her. Når dere skal skrive, la oss si, vi skal etterpå, og dere kan komme og få en oppgave der dere skal beskrive revisjonshandling, og dere skal gjennomføre en periodiseringskontroll, så kan dere for å score litt, for å krediteres litt, så kan dere skrive da, periodiseringskontroll ved å kontrollere at registreringstidspunktet, eller for eksempel bokføringstidspunktet, stemmer overens med overgang av risikokontroll, nærmere definert i NRS ved veiledning, regnskapsføring av inntekt. Er du ikke med på den? Altså, du kan trekke inn kunnskap dere har fra årsregnskap. Husk at vi gjennomgikk den. Dere fikk det om en T-eksamen. Sant? Kan dere bruke den i revisjon? Er du ikke med på den? Periodisering. Dette er egentlig den viktigste påstanden. Verre er det ikke. Det er mulig å ha med en på. Ja, og så tilsvarende da, motposten i balansen.
verdsettelse. Disse her er sånne siamesiske tvillinger som vi kan komme tilbake til. At hvallageret ikke bare eksisterer, men også at det er korrekt verdsatt, altså ukrans. De påstår at vi har gjort det her rett. Dette er den viktigste, men vi har også en del andre. Så vi skal, det er noen til, men dette, catch dere disse, så tar dere det meste. Men dette skal vi komme tilbake til. Masse. Altså, oppgaven til revisor er å bekrefte at regnskapspåstandene er oppfylt. Nå bruker jeg her begrepet regnskapspåstander, men det heter faktisk bare påstander. Det er innmari få som har sett det, men i den nye utgaven nå av ISA 315 så står det bare påstander. Men vi kaller det regnskapspåstander, for det er det det egentlig er. Husk på når vi snakker om regnskap, så snakker vi både om resultat og balanse. Det er et felles begrep for begge to. Enkelt. Ja, prinsippet er innmari enkelt det. Det er så enkelt er det. Jeg skal se et tilfelle der det ikke var så enkelt, kanskje. Regnskap. Hvordan bokførte vi et salg, husker dere det? Jeg satt alltid balansen opp her. Resultatregnskapet her. Og når vi solgte, hadde vi et salg på 100 millioner. Så fikk vi utgangspunktet en kundefordring på 100 millioner. Eksportet her, så er det uten moms. Det er bokføringen. Hva skjer vanligvis med en kundefordring her? Forhåpentligvis. Vi har 14 dager kredit. Og etter 14 dager, hva skjer da? Jo, det fine skjer at den kundefordringen blir et bankinnskudd. Kreditkundefordring, debet bankinnskudd. Da står det 0 igjen her, for den er godt og blitt bankinnskudd. Den er blitt kontanta, det er jo det vi håper på. Hva hvis den ikke blir kontanta da? Hvis den ikke blir betalt, hva er det signalet om? Enten at den er konkurs, kanskje vi får et tap og krav, men det kan også være signalet om at den kanskje er fiktiv. Er du med på den? At det kanskje noe bare er oppkonstruert, at det er luft. Bare en fiktiv faktura som vi har fått, skal pynte litt på resultatet. Se på den her da. Det er en del år siden, men den er knakende bra for oss som skulle vise i revisjon. Det angivelige telenavigasjonsselskapet Komrad tok i fjor, altså det her er tilbake til 2002 da, det er 13 år siden, men den er så god at de må ta den likevel. Og det her er KPMG Tyskland også, det er ikke KPMG Norge, bare så det er sagt. Tok i fjor trolig 98% av sin oppsetning ut av løse luften. Det viser seg nemlig at Komrads viktigste kunde, kinesiske VT Electronics, ikke eksisterer. VT Electronics skal angivelig ha handlet navigasjonsutstyr for 93,6 millioner euro. Revisjonsselskapets Rødel & Partner fant bare en omsetning på 1,3 millioner, og det var fra andre kunder enn kineserne. En fiktiv kunde. Hvordan kunne oppdage det? Hvordan burde revisor oppdage det? Ok, da er det her plutselig euro, sant? Det er ikke norsk engang, men det er euro. Hva er det de ikke har gjort med den her nå? Ja, de har ikke sjekket eksistensen. Sant? Vi sa jo at ledelsen påstår at alle balanseposter eksisterer. At de eksisterer. Gjorde denne her da? Eksisterte ikke. Grunnen til at de setter opp dette på T-konto, det er at her nå, altså metodikken, så må dere skjønne litt med motpost og sånn. Poenget er at ved at vi avdekket en ikke eksisterende kundefordring, så avdekket vi samtidig et ugyldig salg. Det er innmari viktig å skjønne, for sånn er metodikk. Sånn er
Sånn regnskapssystemet vårt, og sånn må vi også legge og tenke metodikken. Ved at de ikke avdekket en ikke eksisterende kundefordring, så avdekket de heller ikke at det var ugyldig salg. Løse luften salg, som det så. Det er viktig å skjønne. Hvordan kunne han sjekke opp det her da? Altså, det er klart at hvis kundefordringen ikke betalte en stund etterpå, så kan du begynne å lure på hva som har skjedd. I Norge hadde vært en norsk kunde, så vært mye enklere å snappe opp, sant? For du kunne bare slått opp på BR-egg og sjekke at dette var en reell kunde. Og du kunne også gå inn på purehelp.no og sjekke status på dem. Om de har levert regnskapet sitt og om de er solide og sånn. Men det var litt vanskelig med den kinesiske kunden. Men det er jo litt merkelig da, at de liksom ikke fulgte mer opp. Og dette var et børsnotert selskap. Og det var jo alt de hadde av omsetning. Altså det er klart at du sier avtale, det kan godt hende de hadde avtale om at det skulle betale seg til en stund og sånn, men altså, hva er det her for noe? Det som er poenget, det som er viktig for dere å skjønne, det er at gjennom å ikke kontrollere eksistens, så har vi heller ikke avdekket ugyldig salg. Og sånn fungerer dette. Null, det var jo ledelsen legger frem med årsregnskapet. En er planlegging. Innledende handlinger. Vi skal vurdere fortsettelse av forholdet. Skal vi fortsatt være revisor her? Etiske krav og uavhengighet og etablere forståelse for vilkårene av oppdraget. Det er folk som plutselig i løpet av fra ene året til det andre året måtte ha sagt fra seg oppdrag. For eksempel på grunn av inngift i familien. Eller noen som har blitt samboere og sånn. Så plutselig, nei, jeg kan ikke være revisor lenger. For nå er plutselig svigersønnen min daglig leder i selskapet. Plutselig må du bare si fra oppdraget. Du må vurdere dette hvert år. Vanligvis så skjer det ingenting. Du må vurdere om det nå skjer noe som gjør at det ikke kan være revisor lenger. Så skal du lage DOR, den overordnede revisjonsstrategien. Her er det henvist til hvor den er omtalt, både i BPG, står for Guldens lærebok, og ISA 300 er revisjonsplaneringen. Og det du skal ha med her, det er vesentlighet og risikovurdering, og det er noe som heter valg av angrepsvinkel. Det skal vi komme tilbake til. Det har ikke dere noen forutsetninger om å vite hva er for noe enda. Men vesentlighet og risikovurdering. Og så må du ut fra dette her lage en revisjonsplan for hvert enkelt område, som det kalles. Vi skal komme tilbake til det. Du deler regnskapet inn i områder. Vi skal se på det litt senere. Sentrale begrep, vesentlighet, revisjonsrisikomodell, angrepsvinkel og metodikk. Og der snakker vi nå om noe som heter kontrollretning og indirekte og direkte kontroller. Og mospostkontroller. Vesentlighet. Altså, vi kommer tilbake til mye av det her, men definisjonen av vesentlighet er at det feilinformasjon er vesentlig hvis og bare hvis kunnskap om feilinformasjon ville medføre at en rimelig bruker av årsregnskapet endrer sine økonomiske beslutninger. Altså hvis feilen var så stor at det ville endre beslutningene til for eksempel en kjøper av selskapet eller banken med hensyn til å gi kredit, eller for eksempel også skatten ville endret, så er det en vesentlig feil. Dette er sånn som det er beskrevet i boka til Gulden. Det er også beskrevet i O-lista som vi skal komme tilbake til. Altså, feilen er vesentlig dersom den påvirker økonomiske beslutninger til brukeren. Det ordet har jeg uthevet, for det er det viktigste ordet i definisjonen, nemlig bruker. Det er det viktigste ordet. Vi opererer med tre vesentlighetsbegrep. Altså, jeg har advart dere mot sterke scener, jeg har sagt, mot at det kommer innmari mye begrep nå, men vi skal bruke hele våren på å få dem inn. Men vi snakker om vesentlighet totalt på regnskapet, altså for hele regnskapet. Vi snakker også om vesentlighet på postnivå i noen tilfeller, men det er ikke obligatorisk, men av og til så snakker vi om det. For eksempel for varelagret. Dersom for eksempel en bank har pant i varelagret, så snakker vi om vesentlighet på varelagerområdet. Eller for en postvesentlighet for varelagret. Og så har vi noe som heter arbeidsvesentlighet. Ja.
Den ikke obligatorisk, og den utgjør vanligvis 60% av total vestlighetsgrensa. Litt forskjellig teori der da, men 60-75, men ja, kom tilbake til det. Så har vi noe som heter arbeidsvestlighet, og det en operasjonell vestlighetsgrense på opplysningsnivå. Dette er litt sånn uklart for dere enda, men det skal bli klarere. Men det bare at vi har, det er jo ikke tenkt å kunne til nå, er at vi opererer med tre vesentlighetsbegrep. Vi skal ta detaljene på det senere. Og den her beregnes vanligvis som en 50-75% av VT, men den skal aldri være mindre enn en VP, så den skal, her nå blir det egentlig 60% da. Men dette kommer vi tilbake til. Jeg har jo allerede lagt ut et notat som heter vesentlighet, og det skal vi se på torsdagen. Revisjonsrisikomodellen, den skal vi bruke mye. Og den er det innmari lurt å bruke også når dere skal komme med argumentasjon i eksamensoppgaver. Og bruke den. Bruke den som ramme for forklaring. I stedet for å gå rett på et spørsmål og svare, så bør dere gå via denne modellen. Vi skal komme tilbake til hvordan. Alle begreper her er definert ordlista, men det vil si at revisjonsrisikoen, det er risikoen for at revisor bekrefter et regnskap som egentlig inneholder en vesentlig feil. Altså revisjonsrisikoen, det er risiko for at de skriver en revisjonsberetning, ja, nå har vi tatt vekk den da, men som egentlig på et regnskap som egentlig hadde en feil. Det er ikke særlig kjekt. Den risikoen kan vi aldri få ned i null, sant? Og det står ikke definert i god revisjonsskikk hvor stor den kan være, men man sier gjerne teoretisk at den er på 5%. Iboende risiko, altså ting, hva det heter på godt norsk, shit happens, altså klart at det er ting kan skje feil. Du vil alltid ha en sannsynlighet for at et regnskap vil være feil. Sannsynligheten for et regnskapspåstand kan inneholde vesentlig feil når vi ser bort fra selskapets internkontroll. Altså, mye er rett. Altså, mye av det som skjer er jo rett, men det kan jo være at det er en risiko for at det skjer feil likevel. Før på en måte selskapet sin internkontroll trer inn. For eksempel så er det jo sånn at, la oss si, innenfor noen bransjer, så er det jo såpass store svingninger i verdier og sånn, at det kan for eksempel være stor risiko for at varelageret blir feilvurdert innenfor sportsutstyr eller noe sånt. Det er stor risiko for at det kan skje en feil i vurdering av varelageret. Iboende risiko. Så har du kontrollrisikoen, som er risikoen for at feilen ikke oppdages av internkontroll, av selskapet selv og deres internkontroll. Og så er oppdagelsesrisikoen, det er risikoen for at heller ikke revisor oppdager feilen. Det er risikoen for at heller ikke revisor oppdager feilen. Man snakker ofte om en sånn nett da. Finmaska nett. Altså på en måte at her regner det ned en del feil. Og så har du først da kontrollrisikoen. Og så kan det hende at den går gjennom kontrollrisikoen. Og så kan det... Og det som går gjennom kontrollrisikoen, det bør da revisor oppdage et enda mer finmasket nett. Men det vil alltid være feil i et regnskap. For eksempel, hvis vi tar ukurans da, hvis du er i en turbulent bransje der det er mye ukurans, for eksempel sportsklær og sånn, så ser jeg hele tiden det endres, eller egentlig ski da. Skiutstyr, fjorårets modell, blir plutselig mindre verdt. Og da er det en høy iboende risiko i bransjen for feil vurdering av kurans, eller ukurans. Hvis selskapet er god på å vurdere iboende risiko, ukurans, så vil jo det gjøre at de har en lav kontrollrisiko. Dette kan de selv. Men så spørsmålet, hvis de er dårlige, så bør jo i hvert fall revisor være god på å vurdere ukurans. Ja, vi skal komme mye tilbake til det her. Men vi kan jo bare allerede nå se litt på eksempler her. Hvis vi tenker oss et selskap som har dårlig internkontroll, da snakker vi om en høy kontrollrisiko. Altså det er høy risiko for at ikke dette fanges opp av internkontrollen og blir rettet opp. Både oppdaget og rettet opp av internkontrollen.
Da sier vi at kontrollrisikoen er høy, altså 75%. Da. Det er 75% sjanse for at en feil ikke blir oppdaget og går gjennom. Vi opererer igjen med en revisjonsrisiko på 0,05, 5%. Og så bruker vi ofte for å være forsiktig og sette at iboende risiko er 1. Bare for å være forsiktig, at den er 100%, for at det skjer en feil. Hvis vi er i ligning med en ukjent, den ukjente her er 6,67%. Det vil si at vi må ha en innmari lav oppdagelsesrisiko. På grunn av at kontrollrisikoen er høy, så må revisor gjennomføre mye, få oppdagelsesrisikoen helt ned i 6,7%. Det vil si at man gjør innmari mye arbeid. Altså, jo lavere risiko, altså det vet dere jo, jo lavere risiko du aksepterer å leve med, jo mer kontroll gjør du, sant? For eksempel risiko for brann i huset, sant? Hvis du er innmari redd for, du vil leve med en lav risiko på det, så installerer du på en måte røykvarslere, og du, for eksempel har det sånn at vi kan stoppe midtveis på vei til jobb, og så må tilbake for å sjekke kaffetrakteren av og sånn. I leve en lav risiko, da kontrollerer du mye, sant? Her skal du ha den ned i 6,67, du må gjøre mye arbeid. Kontra her, hvis det er god internkontroll, lav kontrollrisiko, den vurderes til 0,25. Regner dere litt på det her, så ser dere at da holder det med en oppdagelsesrisiko på 20%. Og da trenger ikke revisor å gjøre så mye arbeid. For internkontrollen er såpass god at det holder at denne er 0,2, og du kan gjøre mindre arbeid for å få den ned i 0,2 i stedet for 0,06. Angrepsvinkelen består en fordeling av test av kontroller. Vi kaller det, altså det er et nytt begrep, da. Det er et haugvis med begrep nå. Men hvis det er to hovedtyper av revisjonshandlinger, det er test og kontroller, som går ut på å teste at kontrollrisikoen er lav eller middels, og substanshandlinger, og det vil sjekke substansen. Og substanshandlingene består av to ting. Ja, jeg kan ta test av kontroller først da. Det er kontroll av om en kontrollhandling, for eksempel innkjøpssjefens kontroll av inngående faktura for gyldighet, er utført og har vært effektiv. Altså har han innkjøpssjefen gjort jobben sin, det er et eksempel på en test av kontroll. Substanshandling, det går ut på å sjekke substansen. Har dere vært borte begrepet substans før? Bruk 620, sånn, substansverdi. Du sjekker substansen, at det konkret er der. Og substanshandling, det går ut på å sjekke substansen. Vi skiller gjennom en detaljtest, for eksempel på bilagsnivå av inngående faktura for gyldighet. Men så kan vi også ha en analytisk kontroll. Analytisk kontroll. Det er også en substanstest. Og det er en analytisk kontroll dere har hørt mye om før. Har dere hørt om begrepet BFO før, bruttofortjeneste? Sant? Det er en analytisk kontroll. Kanskje den dere kommer til å høre mest om. En stabil bruttofortjeneste kan være en indikasjon på at her er periodiseringen OK. Her er det ikke noen kamuffens, her ser rimelig greit ut. Et hopp opp eller ned i bruttofortjenesten kan være en signal om at her er det et eller annet som er feil. Derfor er en analytisk kontroll ganske viktig. Og gjør. Den kommer først, men det skal vi komme tilbake til. For eksempel bruttofortjeneste. Feriepenger ligger 12% av lønn. Og en annen form for analytisk kontroll, det er for eksempel å fort sjekke at husleie er rett, at årsleia er 12 ganger månedsleia. Altså hvis husleia er 10 000 i måneden, og så står det husleie 120 000, så trenger du ikke gjøre noe mer jobb på det. Du vet at den er korrekt, sant? Står det 110 000, så vet du at her har de glemt en måned. Analytisk revisjon det også. Angrepsvinkel. Det er det her. Det er sammenheng mellom internkontroll og revisjonshandlinger. Altså egentlig angrepsvinkel. Det er miksen. Det er miksen av test av kontroll og substanshandlinger. Den kombinasjonen, det er det som er angrepsvinkelen.
Dersom selskapet har dårlig internkontroll, så gjennomfører ikke testa kontrollen. Det er ikke vits å gjøre det likevel. Vi gjennomfører 100% med substanshandlinger. Hvis internkontrollen er dårlig. Vi gir blaffen i internkontrollen. I små virksomheter så gir du vanligvis blaffen i internkontrollen. Fordi at en person har så stor kontroll at internkontrollen er ikke til å stole på uansett. For den kan overstyres. Derfor i små bedrifter så legger du det her, og så gjennomføres kun substanshandlinger. I store bedrifter så er det umulig å revidere egentlig uten å kunne bygge på internkontrollen. Da må du gjennomføre mye test og kontroller, men du vil alltid gjennomføre litt substanshandlinger, og derfor skjærer ikke den i nullpunktet, den skjærer litt opp, og du skal alltid gjennomføre substanshandlinger. Du kan ikke bare stole på internkontrollen, du må ta og føle litt på også. Du liksom altså kan ikke bare sjekke den, du må ha litt substanshandlinger også. Så kommer noe som jeg er litt opptatt av, nemlig dette med kontrollretning. Ja, jeg driver å jobbe med en artikkel om det. Jeg håper den kommer i revisjon og regnskap i løpet av våren. Den er til vurdering. For dette her er jeg litt opptatt av, dette med kontrollretning. Dere har hatt litt regnskapsorganisasjon før, sant? Dere har vært litt innom to rutiner, nemlig salgsrutiner og innkjøpsrutiner. Og så har dere handlinger der. Hva starter i salgsrutiner, hva starter den med? Hva skjer hvis vi skal få et salg? Jo, vi får en ordre. Enig? Det ender opp forhåpentligvis i en levering. Det ender opp i hva da? Fakturering. Hva skjer forhåpentligvis med fakturering? Betaling. Enig? Dette er handlingene der. På innkjøp, hva starter et innkjøp med? Et behov, ja. Og behovet resulterer i noe annet som starter med B. Det som er en ordre hos selger, det er en bestilling, sant, hos kjøper. Da, og så har vi mottak. Og så får vi en godkjenning av inngående faktura. Som også da resulterer i en betaling. Du må kunne litt bokføring her. På salgsområdet, hva er posteringen på salgsområdet her? Det har vi tatt før, knyttet til KPMG-saken. Salg, kundefordring på 100. Dette er viktig, dette er metodikk, dette er sånn det her er bygd opp. Her står det, kontrollretningen vår. Kreditposter kontrolleres primært for fullstendighet. Hva er kreditposten her i den posteringen her oppe? Jeg går ikke videre før jeg svarer for det. Hva er kreditposteringen? Ja, skal en si salg da, så jeg kan gå videre? Takk, takk. Salg, sant? Kreditposten, salg, kontrolleres for fullstendighet. Så står det kilden, det er vuggen, jeg har lurt på hva vugge var. Det er kilden, eller altså der transaksjonen startet. Hvor startet, altså vi sjekker den for fullstendighet, og det sjekkes gjennom at vi startet ved vuggen. Hvor startet salgstransaksjonen? Ved ordren, og så sjekker vi at ordren er blitt fakturert. Vi starter her. Det er dårlig å tegne, men dette skal være et øye. Sånn. Sånn at vi starter her, der ordren, og så sjekker vi at den er fakturert.
at vi har fullstendighet. Debetposter sjekkes primært for gyldighet eksistens. Hvordan ser et varekjøp ut? Et varekjøp på 60, for eksempel. Og en motpostende varekjøp. Hvis vi kjøper på kredit. Leverandørgjeld. Her står det at varekjøp kontrolleres primært for gyldighet eksistens, eller debetposten. Debetposten varekjøp kontrolleres for gyldighet eksistens. Kilde hovedbok. Det vil si, da starter vi her ved hovedboka, og så sjekker vi mot gyldighet at vi faktisk har mottatt varen. Helst også kanskje mot bestilling. At det virkelig bestillingen var ok. Men utgangspunktet, startpunktet, er inngående faktura. Altså der transaksjonen, eller hovedboka. Hva slags dokument har vi her nå? Hva slags dokument har vi på salg? Jo, vanligvis har vi først en ordreseddel. Hva kalles gjerne den seddelen som dokumenterer at vi enten har levert eller mottatt en vare? Begynner på P. Pakkseddel, ja. Pakkseddel. Og hva fakturaen da? Kalles utgående faktura. Dette er en UF, sant? En utgående faktura. Mens her så har du bestilling. Det er kanskje et bestillingsdokument. Mottaket her, det er jo pakkseddelen fra leverandør. Og her har vi da, det som er utgående faktura for selger, er en inngående faktura for mottaker. Det er viktig å skjønne her at vi starter fullstendig, starter ved vuggen der transaksjonen startet. Gyldighet starter ved regnskapet, sjekke at det som er regnskapet er gyldig. Da starter vi ved regnskapet. Er dere med meg på følgende? Dersom vi skal sjekke fullstendighet, så er det meningsløst å starte med regnskapet. For det som er regnskapet er jo med. Men det er ikke sikkert alt som skulle vært med er kommet med, og da må vi starte utenom, nemlig ved vuggen. Dette gjentar seg på begge sider, som vi skal komme tilbake til. Ja, når det gjelder grunnen til at vi gjør dette her, så skal vi komme tilbake til, hvis den grafikken kommer, grunnen til det. Det er, ifølge Gulden, så er det blant annet praktiske grunner til det. At det er mest praktiske. Men jeg mener jo at den egentlige grunnen er at det er det som sikrer revisor best mot erstatningssøksmål. Det får vi eventuelt komme tilbake til. Men det er grunnen. Så har vi noe som heter direkte og indirekte kontroller. Tidligere ble det kalt for motpostkontroller. Dette her er viktig, for dette her, det er dette som kan gjøre revisjonen effektiv. Jeg må sjekke tida mi, for jeg ligger litt dette her, men det får bare våge seg altså. For at vi skal innom et case, men vi skal ta det sånn etter hvert. Det kan hende at vi... Altså, det caset gjør at vi skal ha flere små pauser, for å si det sånn, i dag og på torsdagen, men vi skal komme tilbake til det. Men først dette med direkte og indirekte kontroller. Poenget er, og dette her, dere kommer til å være fremmede akkurat nå første gangen, men dere kommer til å få det på plass i løpet av våren. Poenget er nemlig det at ved å kontrollere en kreditpost for fullstendighet, kontrollerer vi samtidig motposten for fullstendighet. Tidligere ble dette kalt for motpostkontroll. Det vil si, ved å sjekke kreditposten, salgsinntekter for fullstendighet, så får vi også sjekke motposten kundefordringer for fullstendighet. På den måten så får vi sjekke at alle kundefordringene som skulle ha vært med, er kommet med. Når vi sjekker den kreditposten for fullstendighet, så sjekker vi samtidig motposten for fullstendighet. Tilsvarende her, skjønner dere. Ved å sjekke leverandørgjelder for fullstendighet, så sjekker vi samtidig motposten varekjøp for fullstendighet.
Vi tar et eksempel. Vi kommer mange eksempel, men jeg reviderte en fiskebåt en gang. Og så visste jeg at den fiskebåten hadde vært på slipa eller på sånn vedlikehold da, hele desember. Hadde ikke salgsinntekter i desember, og jeg visste at den hadde vært på der nå, på en slip i Romsdalen en plass. Og så kjente jeg tilfellet, altså poenget er at, men så fant jeg ikke regninger for det vedlikeholdsoppholdet. Det var jo i desember, det var en kostnad i desember. Så kjente jeg tilfellet sånn dagleder i verftet der nå, så ringte jeg inn, og så kan jeg få et kontotrag fra det. Hvor mye dere har levert til fiskebåten AS i desember. Jo da, og da svarte han med, sendte, han har ikke lov, altså, jeg har ikke lov til å ha kontaktene direkte da. Det skal jo egentlig gå via selskapet, men altså. Målige heller midler, det er ikke noe stor sak, men de skal ta formalitetene rett på. Men, altså, men poenget var at vi fikk hvertfall et kontoutdrag. Og der stod det at jo, han hadde levert sånn og sånn, fakturert dem i desember. Og det skulle vært med. Ved at de da fikk fullstendighet av leverandørgjelden, hva oppnådde de da? Jo, de fikk også med fullstendighet av vedlikeholdskostnaden. Er du med på den? Ved å kontrollere kreditposten fullstendighet, for kreditposten leverandørhjelp for fullstendighet, så fikk jeg med meg samtidig også alle kostnadene for fullstendighet. Det var vedlikehold, det var ikke varekjøp, det var vedlikehold av fiskebåten. Fikk med meg dem for fullstendigheten av den. Nå tror du hvem vedlikeholdet var bokført da? I januar. Men det holdt ikke, det var feilpausering. Kostnaden var i påløpt i desember. Sant? Ved å kontrollere kreditposten leverandørhjelp for fullstendighet, så reviderer samtidig debitposten ved likehold her for fullstendighet. Ja, det er mye dere skal lære her, men altså, vi vil sende ut noen kundeforespørsler, til både kunder og leverandører. Men før jeg sier det, skal jeg ta en liten ting til. Her nå, hvordan, ja, ved å kontrollere en debitpost for gyldighet eksistens, kontrollerer vi samtidig motposten for gyldighet eksistens. Ved å kontrollere debitposten varekjøp for gyldighet, kontrollerer vi samtidig leverandørgjelden for eksistens. Hvis vi finner gyldige kostnader som ikke er revidert enda, som ikke er betalt enda, så bekrefter vi samtidig at den leverandørgjeldsposten eksisterer. Gyldig kostnad gir en leverandørgjeld som eksisterer. Det er tungt. Altså, det er knallviktig. Det er helt grunnlaget for hele revisjonen. Kommer mye tilbake til det. Men prøv å absorbere mest mulig. Debitposten, hvordan anvender vi kontrollerer debitposten gyldighet, samtidig så kontrollerer også motposten for gyldighet. Hvordan blir det her? Ved at vi kontrollerer debitposten, hva er debitposten der? Kundefordring for eksistens, kontrollerer vi samtidig salgsinntektene, motposten salgsinntekter, for gyldighet. KPMG Tyskland. Akkurat det de ikke hadde gjort. Hadde de sjekket eksistensen av den der nå kinesiske kunden, så hadde de samtidig avdekket ugyldigheten av salget. Fiktive salget. Er du med på det? Mot postkontroll. Dette her gjør, når vi sender forespørsler som vi skal komme mye tilbake til, når vi da skal bekrefte eksistensen av kundefordringene, så legger vi ved en kontospesifikasjon som viser hva vi mener at den kunden skylder oss. Kan du bekrefte at du skylder oss det? Da bekrefter du eksistensen. Når vi sender forespørsel til leverandører, hva gjør vi da? Oppgir ikke et beløp. Kan ikke du sende oss et kontoutdrag, så vi ser hva du mener at selskapet skylder det? For at vi ønsker å avdekke fullstendighet. Vi ønsker å avdekke fullstendighet. Dette kommer vi tilbake til, men det er måten vi gjennomfører forespørsler på, og det er logikken i det. Den ene, kundefordringen, sjekk eksistens, da legger vi ved kontoutdrag som han skal bekrefte eksisterer. Når det gjelder leverandører, så legger vi, bare skriver, kan ikke du sende oss et kontoutdrag? For at vi ønsker å se hva de mener at de skylder oss, slik at vi kan se om det er kommet med i regnskapet her.
Formål, effektivt revisjon, unngå dobbeltarbeid. Det er det som er poenget. Spare arbeid, og så si at vi har jo kontrollert det ene gjennom det andre, nær sagt. Det som er formålet. Jeg tror akkurat kanskje i dag, så tror jeg vi skal bare ta en vanlig kvarterspause, men dere skal få i hvert fall en lang, litt lengre lunsj. Jeg tar en, for vi skal komme i gang med denne fjordata-case, men jeg er ikke kommet riktig dit vi skal enda. Så jeg foreslår at vi tar en ordinær pause der, og så blir neste time bare på maks en halvtime. Avhengig av hvor langt vi kommer, men hvis, både i dag og første halvdel av torsdagen, så skal vi ha litt sånn sandwich. Dere skal jobbe litt med case, og så samles vi igjen. Case samler. Så blir det liksom frem og tilbake. Men nå tar vi pause, så møtes vi en kvart over, og så blir i hvert fall neste time maks en halvtime.